Hei alle dere, velkommen så masse tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så har vi en liten collaboration on this channel. Selv om ikke det på en måte en fysisk collab, så finnes det en del 2 av denne videoen her på Lina Cam sin kanal. Så den linker jeg selvfølgelig i beskrivelsen. Det jeg og Lina skal gjøre i dag, hver for oss, at vi skal reagere til norske youtuberes første videoer. Her har jeg gjort researchen min veldig bra da, fordi jeg har på en måte valgt to sek her nå. Jeg valgte Tina Modella, Sara Høydahl, Bea Sverden, Emma Ellingsen og Herman Dahl og Pia Tid, tenkte jeg da. Fordi Tina Modella kjenner jeg jo, hun har flere gamle kanaler. Blant annet en kanal som heter Tina Films. Nei, Tinas Filmer tror den heter, ja. Og her er det en veldig morsom video. Jeg tenkte vi kunne se en video som heter Videoblogg, som ble lastet opp 9. november 2011. Så det er nesten 7 år siden. Ok, men da tenker jeg at vi bare kan starte, ja. Hallo, jeg tenkte å lage en videoblogg. Vi holder på å lage en ny film igjen, og det er jeg veldig spent på. Eller jeg er veldig spent på hvordan filmen kommer til å bli. For dere som ikke vet det, så har Tina laget mange sånne, jeg i hvert fall, noen kortfilmer, og bare sånn på hobbybasis hjemme på Ringsau i Tønsberg. Og en av dem kom faktisk på kino i Tønsberg. Det var bare med vennene til Tina og sånn. Så ja, det husker jeg, det lagde hun da var 14 år og sånne ting. Så Tina har alltid likt å redigere og sånne ting. Så ja. Vanlig innlegg, fordi når du skriver 3... Ok, nå vet jeg at jeg ikke gjør det lenger, men når du skriver 3 innlegg om dagen, eller mer, eller ja, så kan man bli veldig fort lei. Derfor så trenger jeg litt blogginspirasjon. Ja, litt tips til hva jeg kan videoblogge om, da har jeg blitt veldig glad for hvis dere kommer med noen forslag. Ha det! Jeg digger hvor seriøst Tina har tatt blogging og alt sånn opp igjennom. Fordi som man ser så får jeg jo det resultatet liksom, så det skikkelig kult at man hver dag lager 3 innlegg liksom på bloggen. Gøy. Jeg blir faktisk litt emosjonell faktisk av å se på det her, fordi det er så rart å se liksom at Tina står hjemme på badet i Tønsberg, som jeg husker så godt liksom, og lager en YouTube-video i 2011, og ikke aner liksom hva som skjer i fremtiden. Det er så gøy, og man ser liksom, man ser veldig sånn, hvordan hun har forandret seg liksom. I 2011 var Tina, matte, det er ikke min store favoritt, da var Tina 14. Eller Tina ble 14, her var Tina 14 år da. Så jeg er veldig gøy, den er liksom 1 år yngre enn meg her. Ja. Så det, veldig bra Tina. Hvis det er noen som har lyst til å stalke Tina litt, så er det bare å søke på Tinas filmer på YouTube. Love you. Neste kan vi bare kjøre på med Sara Høydahl da. For at her har jeg også en annen ting. Fordi Sara Høydahl var nemlig med i en sånn collab-channel. Our Daily Channel. Så her er det videoer fra 3 år siden og sånn. Sammen med liksom 6 andre YouTuber da, så de lastet opp på en måte video hver dag. Så vi skal se på en litt kort video her. Sminke og løk challenge. Hei folkens, og velkommen til en ny uke her på Our Daily Channel. Kan jeg bare take a moment og legge merke til hvor høy musikk hun har på i bakgrunnen i forhold til stemmen hennes. Det har blitt bedre enn nå da. Helt ærlig, så er det så gøy at hun sitter hjemme og lager en video der hun spiser en halv løk. Det er jo veldig gøy. Det var litt sånn timelapse, ja. Da var vi ferdig med den løk-challengen. Da var det en bit av den løken. Timelapse. Den må jeg aldri spise løk igjen. Over til neste channel. iPhone S, nei, iPhone 5C. Åh, jeg husker de mobilene, nei. Så det her var egentlig bare min
forsøk på et minutt. Skal håper dere likte videoen. Gi den gjerne en tommel opp, og så snakkes vi neste uke. Ha det! Er det noen andre enn meg som legger merke til at hun sitter på do? Ja, ja. Synes det er veldig gøy med den slutten. Ha det. Bare går rett inn i en svart. Man ser jo også, man ser det på alle YouTuberne, at de har forandret seg helt sykt. Tina så jo ganske lik ut, og Sara ser jo også ganske lik ut. Men sånn, ja, de har på en måte utviklet seg og forandret seg veldig. Beas verden. Hun har vel ikke så veldig mange gamle videoer, for det er ikke så, det er lenge siden hun startet med YouTube, er det det da? Men hvis ikke hun har noen sånn veldig morsomme gamle videoer, så kan vi ta oss og se på, en på Tina sin kanal hvor hun er med. Jeg måtte bare flytte kameraet litt. Jeg fant den videoen her på Tina sin engelske kanal, som hun la ut mye ting på før. Hvor Bea og Tina snakker engelsk, så tenkte jeg kunne reagere litt på den. Hi! This is Beatrice. And she's really good at fixing and doing her nails and stuff. She goes to my school. She goes to my class, you know. Hello. And I noticed that she has like, really cute. Kan vi bare tenke litt over at denne videoen ser ut som den kunne vært filmet i dag. Begge ser helt like ut, og denne videoen her er 14. oktober 2013. Den er 5 år gammel. Snart. Og de ser nesten helt like ut. Eller Bea er liksom litt annerledes. Eller sånn, ikke så veldig, men litt. Mens Tina er liksom veldig lik. Wow. You guys haven't aged. Alcohol! 70% actually, wait. Jeg tror det her var sånn cirka et år før Bea startet med YouTube. Hvis ikke jeg tar helt feil, jeg tror det er sånn cirka et år, eller kanskje to. For Bea startet vel sånn i 2014 eller 2015. 2014? Jeg vet ikke. I just gotta remove my nail polish. Ah, bye bye, sugar nails. Okay, now I'm gonna use this nail polish. Energien til Tina er jo helt lik da. Den bakgrunnsmusikken da. Ja, det var jo det. Det var jo veldig gøy å se litt, litt forskjell på personlighet der også. Det er veldig gøy å se sånne her videoer da. Så er Emma Ellingsen next up. Skal vi se da. Hennes første video, den ble lastet opp for 2 år siden. Altså 9. mars 2016. Litt over 2 år siden. Emma hadde jo... Jeg tror Emma har en annen... Emma... Emma Ellingsen-blogg. Make.blogg.no. Her fant jeg forresten den gamle brukeren til Emma. Her skal vi da se LOL-video. Den ble lastet opp 4. oktober 2012. Liker veldig godt lyset denne videoen. Herregud, man hører ingenting. Jeg har lyst til å finne en annen video, men hører litt. La oss se innkjøpsvideo fra hytta, alt jeg på å se. 5. oktober 2012. Hei! Nå skal jeg ha innkjøpsvideo. Jeg har prøvd å lage 4 eller sånne andre. Men broren min er det. Bitch. Ja. Ja, og så nå er det... Hva er den lyden, lurer jeg på? Og det er en jesper. Hva er det for den, ja? Ja. Bor, og det er jo litt også. Men det går helt fint, da. Så bra. Unnskyld. Ja, da kan jeg bare starte. Da starter du. Det er en sånn rekkefølge fra den butikken jeg var i første. Ja. Det var den her. Det husker du. Life. Den heter, du står i hvert fall det her. Men ja, Life. Og det er ASMR, da. Nei, det er bra. Men ja, parfymer. Det er i hvert fall langt. Her har jeg ikke hørt om å redigere i hvert fall, men ja. Hun har jo forandret seg helt sykt, men nå er jo det her 6 år siden også, da. Så det er snart 7 år siden, så det er ikke så veldig rart, men ja. Veldig hans. Nest siste ut er Herman Dahl, fordi han har jo veldig mange sånne. Han er jo veldig flink på YouTube. Har jo passet 100 000 abonnenter og sånn.
Skal vi se på hans eldste video, han har sikkert slettet mange av dem, men den eldste som ligger ute, velkommen til min kanal, det ikke noe spennende, men hvordan blir fulgt av meg på Instagram? Hei, Herman! Og hei alle sammen, og velkommen til min kanal! Hjertelig velkommen skal du være, helt siden jeg var baby. Gjennom alle tidene, det er, kan du følge meg? Shit, han er flink til å redigere her også. Denne videoen ble lagt ut 14. februar 2016, så det er bare 2 år siden. Men ja, som man ser på mappen, han har hatt mange videoer før der, for han ser veldig komfortabel ut foran kamera. Så ja, siste ut er Pia-tid. Altså Maria Stavang. Kanskje min favorit-youtuber. Altså, jeg liker Pia-tid. Skal vi se på hennes eldste video? Ah, men det her har jeg på en måte sett. Skal vi se henne som heter Interviewing My Class, for at hun har vært på noen sånn et eller annet greier. Skal vi se på det. We're in your class. And we don't like it very much. What are we going to say in the English? Action. Totally ready right now. Alright. Totally super. Det her er fra 2015. For et, ja. Det er blant 20. april 2015, så det er 3 år siden. Maria ser veldig lik ut, bortsett fra at nå har jeg... Her har jeg Ralph Lauren genser. Ja, nei, det er mange som har lagt, satt ting på privat og sånn, noe jeg for så vidt skjønner. Skulle gjerne satt de første Mallorca-bloggene mine på privat, jeg også. Altså, de som jeg startet med, sånn i 2017. Nå var det i fjor da, men du skjønner. Men i hvert fall så håper jeg du likte denne videoen her. I hvert fall drikker jeg å filme den og se på gamle YouTubere sine... Nei, norske YouTubere sine gamle videoer ble det. Ja. Og som sagt så er det her en collaboration med Lina Cam, som også lager den samme videoen her. Bare selvfølgelig med andre YouTubere da. Så hvis du har lyst til å se flere norske YouTubere, så er det bare å slide ned i infoboksen, trykke på linken. Og så kommer det også i den der dotten her, den der i-en, kommer nå. Så det er bare å se igjen. Men håper jeg til å likte min her. Hvis dere gjorde det, så gjerne lik. Gjerne kommenter også noe et eller annet her. Jeg vet ikke hva jeg, men kommenter hva du vil. Så snakkes vi neste mandag. Og ja, dere har ikke vært flink til å laste opp videoene. Latt opp 3 videoer den siste uka. Ja, det er uvant å være meg. Men ja, greit. Takk for nå. Ha det heit.